Når man tenker på andre verdenskrig, så tenker man ofte på Tyskland og Europa. Men USA hadde en krig gående med Japan på den andre siden av jorda. Japan var en del av aksemaktene, og de ville også ta flere land. Og de angrep også noen øyer som USA hadde. Blant annet det mest kjente, som heter Pearl Harbor, hvor de drepte mange amerikanske soldater. Amerikanerne tenkte at de var mye bedre enn japanerne, som de mente var små, rare menn med store tenner. Og de tenkte at de ikke fikk til noe særlig, men japanerne fikk til masse. Så på samme måte som Hitler undervurderte sovjeterne, så undervurderte amerikanerne japanerne. Japanerne var krigere som ga alt, også ofte sitt eget liv, i noe som de kalte kamikaze-angrep. Dette ligner litt på selvmordsbombere, som ekstreme islamister bruker i dag. Japanerne ble altså levende bomber da de krasjet flyene de fløy i båter, og med vilje og døde. Krigen mellom USA og Japan varte også altfor lenge, og den krevde veldig mange liv på begge sider, også spesielt sivile da, fra Japan. Amerikanerne var desperate på å finne en løsning som kunne ende krigen. Og noen mente at atombombene som amerikanerne hadde funnet opp under krigen, ville gjøre at Japan ga seg. Men mange mente at dette var umoralsk og skummelt, inkludert president Roosevelt. Men Roosevelt sleit med helsa og døde i april i 1945. Og den nye presidenten, som heter Truman, han viste interesse for atombomben. Til slutt bestemte de seg for å ta i bruk atombomben. Og 6. august 1945 ble den første bomben ved navnet Little Boy sluppet over byen Hiroshima. 3 dager senere slapp de Fat Man over byen Nagasaki. Og det var 240 000 mennesker som døde. Og ca. 80 000 ble skadd i disse angrepene. Ødeleggelsene som disse bombene gjorde var mye større og mer forferdelige enn noen annen bombe før. Byene ble helt flate, helt jevna med jorden. Og menneskene som overlevde, de fikk huden revet av seg. Andre som overlevde så helt friske ut, men de hadde fått så mye radioaktiv stråling at kroppene ble ødelagt innenfra. Og de døde plutselig. Og så er det sånn at radioaktiv stråling blir ikke borte før etter veldig mange år. Så mange fikk kreft, og barn fikk mutasjoner, altså de fikk feil i magen til mamma, i mange år etterpå. Atombombene skremte Japan, og de skremte en hel verden. Og Japan måtte overgi seg. Og krigen mellom Japan og USA var over. Det var fred. Men det kosta veldig mye å oppnå den freden.